Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, i dag er det mat på mandag, og det skal handle om Valentine's Day. Det skal handle om Valentine's gaver, rettere sagt spiselige gaver. Det første vi skal lage er fortune cookies, som vi skal lage helt selv. Da kan du skrive hvilke beskjed du vil som du skal legge inn i kakene, men vi begynner med røra, for den skal hvile en stund i kjøleskapet. Og det du trenger, det er en eggehvite, en spiseskje kaldt vann, 1,5 spiseskje olje, 50 gram hvetemel, 50 gram sukker, 1,5 teskje vaniljesukker, 1 spiseskje maisenna og 1,5 klype salt. Det første vi skal gjøre er å blande sammen eggehvite, vann og olje. Jeg bruker håndmikseren, det skal nå blandes til det begynner å skumme. Jeg vet ikke hva det vil si, men det ser vi etter hvert. Jeg vil tro at dette er det du mener med skummete. Nå skal vi røre inn resten av de tørre ingrediensene, og røra skal bli helt glatt og klumpfri. Når kakene har vært i ovnen, så må ting gå litt fort, så jeg gjør klart alt før jeg begynner å steke kakene. Du kan heller ikke steke kakene mange ganger, så det kommer til å ta litt tid. Nå skal vi skrive lappene, da trenger du bare papirlapper og en penn. Jeg har klippet ut papirlapper som er ca. 1 cm og 4 cm. Og så skal jeg skrive litt hyggelige beskjed på dem. Røra har fått stå i kjøleskapet i 1 time og hvile, og nå skal vi ta det ut på stekebrettet. Da trenger du en spiseskje. Det skal over på bakepapiret, og så skal det smøres utover til en sirkel på ca. 10 cm. Når kakene kommer ut av ovnen, så trenger du en stekespade. Du trenger et glass og disse lappene som vi skrev i stad. Vi må jobbe veldig, veldig fort, så du skal få løs kaka fra bakepapiret med stekespaden. Legge en lapp inni, brett den over, presse kantene, og så skal vi bruke glasset til å forme kaka, så vi skal legge den over kanten, sånn at han bretter seg i to, og så legger vi det da oppi et muffinsbrett etterpå, sånn at han holder formen. Fortune cookies var ikke så lett å lage som det vi trodde, så jeg anbefaler dere å øve dere i hvert fall et par ganger. Pass på at når du skal smøre de ut på bakepapiret, så må de være tynne, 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 for våre bare sprakk fordi de var så tjukke. Så jeg har fått en som jeg føler at jeg kan vise frem til dere, men til og med den er ikke akkurat så veldig fin, men den står da i muffinsformer og stivner. Ser det ut som en fortune cookie? Nei. Men nå har dere i hvert fall fått femgangsmåten, og så håper jeg det at deres fortune cookies blir litt mer vellykka enn det våre ble. Neste spiselige gave er hjertesugar cookies, som vi skal lage en slags sånn love hearts ut av. Pia og jeg har lagd rosa hjertesugar cookies. Sugar cookies har vi en video på hvordan du kan lage, eller Pia skal gjøre et blogginnlegg som vi kan linke under. Så vi har bare lagd mange sånne. Jeg har skrevet på noen allerede, og så har jeg da lagd melis i forskjellige farger. Jeg har gått for blå, grønn og rød. Så nå skal vi da skrive små beskjeder. Her har vi thank you, you're so sweet, love you, cute. Vi har valgt engelsk ord fordi det er det som står på love hearts, men hvis du vil skrive på norsk, så gjør du det. Disse kakene kan du nå pakkes ned i en fin kakeboks som du kjøper rundt Valentine's Day, så er det jo masse ting som blir solgt. Du kan pakke dem i litt papir, en papirpose, og gi det bort, sånn at det ikke syns med en gang hva det er for noe. Ellers så kan du legge dem på et fat sånn som det her, og bare si, vær så god. Kanskje du har lyst til å lage det her til kollegaene dine på Valentine's Day, og ha med på jobben, sånn at alle får en liten kake med en søt beskjed på. Kanskje ikke skrive Marry Me på de, hvis ikke du mener det. Men en hyggelig beskjed til kollegaene hadde vært gøy. Til siste spiselige gaven, så skal vi lage et brownie-glass. Det vil si at vi legger alt det tørre av en brownie-oppskrift opp i glasset og gir bort det, og så må de bare tilsette det våte for å lage brownies. Så nå har jeg målt opp ingrediensene til browniesen. Du trenger 3 dl sukker. Pass på at det ligger flatt i flaska. Du kan også bruke glass eller krukker hvis du har det. 4 spiseskjer bakekakao. Riste litt igjen sånn at det ligger flatt. 1,5 dl mel. Og til slutt 2 teskjer vaniljesukker. Og vi har valgt et glass som det blir akkurat plass. Da skal jeg lage lappen som skal henge på glasset. Og da har jeg skrevet hva det er for noe. En liten personlig beskjed, og så hva det stekes på her. Og så skal jeg skrive hva det må tilsette på midten her. Jeg har klippet et hull i hjertet her, og så stikker jeg en rød piperenser gjennom.
forsiktig så ikke det revner, henger jeg det på glasset. Tusen, tusen takk for at dere så på. Ha en kjempefin Valentine's Day. Fortell oss gjerne litt tips til gaver som er hjemmelagd eller spiselige som dere har tenkt på i kommentarene under. Og så snakkes vi. Ha det!